Don't you think it's weird to throw a celebration for us? I mean, we haven't done anything heroic in years. What if everyone thinks we're washed up? Oh, what if we are washed up? Luckily, we will not need to perform any heroics. Unless you count smiling and waving. Ratchet & Clank er en så ikonisk PlayStation-duo at de står nærmest uten like etter at Jack & Daxter-serien for lenge siden kastet inn håndkle. De to sjarmørene fyller snart faktisk 20-årsjubileum, og det er noe vakkert ved at spillene som først kommer til PlayStation 2 er så gjenkjennelige som de er. Med Rift Apart er serien visuelt vakrere enn noen gang, men det spørs om ikke utvikleren Insomniac har glemt noe av den unike essensen som gjorde den opprinnelige trilogien så ikonisk. Det går ikke lang tid før ting går skjei, sier Rift Apart. Etter at Clank, vår lille robotvenn, har hatt gode intensjoner og laget en såkalt Dimensionator, slik at Ratchet kan oppsøke familien sin, stuper en velkjent skurk inn og ødelegger festen. Dr. Nefarious har nemlig andre planer. Han vil nemlig reise til en dimensjon hvor han alltid vinner. Nå åpner og lukkes dimensjoner om hverandre, og våre helter blir trukket inn i disse portalene som sluker alt på sin vei. Slik er det at Rift Aparts univers åpner seg for oss, og det på en fullstendig sømløs måte. For ikke bare er filosofien om null lastetider et viktig konsept for kjapp forflytning mellom dimensjoner, men også når man reiser fra planet til planet. Det er også morsomt at man har gått tilbake til å ha flyanimasjonene, fremfor en kjedelig lasteskjerm som vi så i forgjengeren. Ratchet & Clank Rift Apart tilbyr dermed nærmest konstant action uten irriterende pauser, være det når du hopper inn i skipet ditt, eller når du spretter rundt og kvitter deg med horder av farlige fiender. Og dem er det mange av. Ratchet & Clank har alltid vært en plattformserie hvor hopping, smetting, slåing og skyting har stått på menyen. Årets innslag skiller seg sånn sett ikke ut, selv om det stadig blir skjevere i fordelingen av slossing versus utforskning. Ratchet kan igjen skilte med en haug med våpen som bringer variasjon, være det en klassisk bombe, en deilig bazooka, en mektig hagle, eller en hagespyler som stanser fiendene dine og gjør dem til midlertidige planter. Disse spillene er alltid på sitt beste når våpenkreativiteten øker spillerommet, og selv om tidligere spill har tilbudt kulere våpen, er det ikke noe trassig arsenal vi får benytte denne gangen heller. Her fyker ild og gnister og bolter om hverandre, og er det noe av Rift Apart er god på? Er det å plassere masse fiende foran deg og si «Ferdig, kom og tørk!» Rift Apart er med andre ord action-spekket og fullt i randen med våpen og spektakulær grafikk. Men hva med alt det andre? Vel, siden forgjengeren, som fullstendig tråkket på seriens figurer ved å gjøre dem til sjelløse dukker som hverken har meningsfylte forhold eller morsomme bemerkninger, får vi nå en fortelling som gir mening med figurer som ikke fremstår direkte fornærmende. Denne gangen er det ikke bare Ratchet vi får spilt heller, men også Rivet, en Lombax som i likhet med Ratchet jobber for å redde universet. At de spilles fullstendig likt og til og med dele våpen er likevel noe skuffende, ettersom jeg føler Insomniac virkelig kunne bringe innovasjon og gi Rivet nye krefter og muligheter Ratchet ikke har fra før. Men til tross for at dialogen sitter bedre og figurene er mer like hans, er det liksom noe som mangler. Ratchet har gått for å være en noe cocky fyr med kjappe replikker og et jag etter nye og bedre våpen og utstyr, til å være en figur som ikke ser ut til å ha mye personlighet i det hele tatt. Det samme kan sies om Rivet også, og jeg sitter nesten aldri og ler eller smiler av kommentarer som kommer i faktiske dialogsekvenser lenger. Ratchet & Clank har liksom gått fra å sparke oppover og finne sted i en noe mørk og hensynsløs verden, til å i det hele tatt minne om ufarlige Disney-fortellinger hvor det eneste som gjelder er å redde verden. Faktisk er det visse beslutninger som figurene tar som jeg ender opp med å riste på hodet av, ettersom man skulle tro de var smartere eller mer reflekterte. En enorm del av Rift Apart er rifthoppingen, som lar deg nærmest teleportere mellom forskjellige plasser i samme verden eller dimensjoner. Det var kult å bykse fremover og befinne seg på et annet sted første eller andre gang, men konseptet blir noe gammelt etter ikke veldig lang tid. Jeg skulle mye heller hatt mer svinging i swingshots, kule flymoves, eller mer og friere grindrail-spilling, men den gang ei. I tillegg er det skuffende tungt å styre diverse romvesener. Samtidig er det designvalg som bare ikke føles godt i det hele tatt. At man zoomer inn i stedet for å bare få opp et siktemerke når man presser inn L2-knappen, gjør det vanskeligere å bruke skiftenøkkelen og andre våpen mer dynamisk. I tillegg har de fjernet muligheten til å hoppe kjapt fremover eller høyt opp, og jetpacken er også borte. Jeg digger skoene som lar oss flytte oss kjapt og sømløst over lengre avstander. De er faktisk skikkelig kule, men at vi ikke kunne beholdt aspekter som allerede funket, er litt leit. Ratchet & Clank og Rift Apart tilbyr en morsom og actionfylt opplevelse nærmest fra start til slutt. Fiendene er mange, våpnene er flere, og eksplosjonene er større. Spillene har aldri sett så vakre ut, og fjerningen av praktisk talt alle lastetider gjør dette til en full neste generasjons opplevelse. Samtidig er dette langt fra det beste Ratchet-spillet.
figurene er noe tamme, fortellingen uten spesielle morsomme eller spennende vendinger, og plattformspillingen er nok så varierende. Jeg føler ofte jeg med i en nøye regissert actionsekvens på bokstavelige skinner fremfor kule øyeblikk der jeg kan ta egne valg, og her kan Ratchet ta inspirasjon fra det fantastiske It Takes Two, som virkelig fant opp hjulet på nytt. Ratchet Clank og Rift Apart er ikke noe mesterverk, men om du ser etter et fantastisk pent og actionfylt plattformspill på din nye konsol, og viktigst av alt, mer Ratchet Clank, er det bare å glede seg til et gjensyn med denne ikoniske duo. For mer om Ratchet Clank, sjekk gamer.no.